En av de ting som imponerer meg veldig ved denne kombikampen all den oppbevaringsplassen som Så bare se kjøkkenet her, vanvittig mye plass. En ting du ser skuffene her, og har god plass til hva du skal ha. Men under her det jo mye mer plasser, så man har jo hemmelige rom her som man kan gjemme ting i. Fantastisk mye plass. Hvis man ikke synes det nok, ja, men så har man jo mulighet for å tilkjøpe den sånn som den organiseren her som på fronten. Eller det jo egentlig på locket til, til kjøkkenet, men den god til småting, nøkling og den slags. Samtidig så det jo 1750 liters oppbevaring under senga. Vi har ikke engang brukt den plassen i det hele tatt. Det så mye plass, og det bare løfte opp senga, så det all den plassen. Og det kjempefint om man kjører for eksempel, så har man sine stoler, sin bord og alt mulig der nede. Uten problemene helt tatt, det plass til både det og tøy til hele familien. Hvis man ønsker ekstra oppbevaringsplass, ja, så kan man tilkjøpe den her organiseren for eksempel. Eller man kan tilkjøpe sånne hjørneorganiser som finnes, som man kan sette opp forskjellige steder. Det jo to innbygget organisers ved siden av hver side på senga. Og det jo kjempefint til nøkler, til håndkleder, til småting som man kan ha liggende der. Hvis man ikke føler det helt nok plass, så kan man jo tilkjøpe enten et baktelt eller et anneks. Og så har man mer plass enn man nesten har brukt for.